Ja, da vi med der, ja. Da fortsetter vi her på den regnskapsførende inntekt. Her altså, når det gjelder renteinntekt, rentekostnad, så og renteinntekt her da, så inntektsfører det over løpetiden til lånet. Hensyntatt, neddiskontering av fremtidige pengestrømmer, hvor det også er hensyn til etableringskostnader og engasjementskostnader for øvrig. Royalties, altså inntektsføring avhengig av regulering av avtalen, innregnes etter hvert som de påløper over avtalens løpetid. Det er sånn, litt sånn teoretisk her da, men det er stort sett nåverdi det går på. Ja, hvis det foreligger usikkerhet, er det innregnes inntekter kun når det er sannsynlig at den vil bli realisert. Utbytte, ja, det er jo, det har vært innom, det tok vi også i forrige time, sant? Inntektsføringen er eierne rett og mot å utbytte, det vil si at IFRS er det altså dato for formell utbytteflytning, utbyttebeslutning, og det er generalforsamlingsdato. Viktigste krav til at formell rett skal foreligge. Altså det er først når på en måte det vet at i generalforsamling at utbytte blir en gjeldspost som tilfredsstiller kravet om definisjon av gjeld i IFRS, og det første staten kan ta. Eksempel, et morselskap har full kontroll over utbyttebeslutningen av datterselskapet. Utbytte kan imidlertid fortsatt ikke innregnes for mottaket før den formelle retten til utbytte etablert i forbindelse med vedtak om utbetaling, normalt i forbindelse med godkjenning av årsregnskapet i generalforsamling. Så selv om du på en måte har kontroll og du vet at ok, det her nyttårsaften, så vet du hva utbytte blir, og du vet at det er 100% mor, det er I som bestemmer det her, så er det ikke på en måte, det er ikke vedtatt i generalforsamling, eller det er på en måte ikke formelt godkjent før det er vedtatt i generalforsamling. Det man tenker seg at til tross for det, altså selv om du eier aksjene nå, så kan det jo være at du har solgt datterselskapet innen generalforsamling finner sted, og dermed så har ikke du noe myndighet til å bestemme utbytte lenger. Men dette følger altså at av definisjonen av gjeld var en gjeldspost i det framework, altså det overliggende rammeverket. Sammensatte salg, grunnleggende behandling av sammensatte transaksjoner, inneholder transaksjon flere komponenter. Hvis ja, finn virkelig verdi på hver komponent. En tilordning til hver komponent mulig. En metode for tilordning fornuftig og nøyaktig nok, er tilordning rimelig. Varierende praksis i dagens regnskapsrapportering. Har dere eksempel på akkurat det her? At en salgstransaksjon kan forskjellige elementer. Det er vel sånn at kjøper du en Kia-bil, så kjøper du oss bilen, og så får du gratis service på den bilen 7 neste året. Da er det klart at verdien av 7 gratis service er såpass stor, at du kan godt si at det salget har to komponenter, nemlig bilen og servicen. Sant? Og i så fall så bør jo da disse skilles, og så bør servicen inntektsføres etter hvert som den gjennomføres i løpet av de 7 årene. Fordel inntekten pro rata per komponent, forholdsmessig andel i forhold til virkelig verdi. Vi, altså på en måte du prøver da å ta verdien på servicen, og så fordeler den forholdsmessig. Vi var også borti et tilfelle der vi tok og brukte varekostnaden som fordelingsnøkkel. Altså, det var i forbindelse med noen PC-er, der du hadde både service et år, programvare knyttet til PC, eller altså IT-programvare, der du solgte både support og programvaren, og når du da skulle fordele salgsinntekten totalt sett på de to delene, så brukte du varekosten, altså kostnaden din på de to, som fordelingsnøkkel. Altså sa at da der var det 50-50, support hadde samme varekostnad som kjøp av programvaren, og da fordelte man også salgsinntekten 50-50 mellom de to. Du bør benytte inntektsføringskriterier for hver komponent og tidfeste inntekt for de enkelte komponentene individuelt. Vi skal se på noen eksempler på det. Ja, mobiltelefon. Operatør selger telefon med fritt abonnement for 2 år inkludert. Ja, det var ofte motsatt, ikke? Du betaler ingenting for telefonen, så betaler du vanvittig mye for abonnementet. Men her er motsatt da. Telefon med abonnement inkludert. Prisen er 800, virkelig verdi på telefonen er 600. Og den tenker vi oss da er kjøpt for 100. Og abonnementet selges normalt på 400.
Agentprovisjon 20% og løpende kostnad 10 per måned. Hvordan vil man inntektsføre inntekten og kostnaden her? Altså, du har solgt for 800, og virkelig verdi på telefon er 600, og abonnementet selges normalt på 400. Det er jo til sammen 1000 da. Telefonen utgjør ca. 60% av inntektsandelen. Altså, hvis du ser her, så er det jo totalen 1000. Telefonen utgjør 60%, 60 av 1000, og abonnementet utgjør 40. 480 av inntekter vil inntektsføres som på salgstidspunktet for telefonen, mens de resterende 320 fordeles over løpetiden av abonnementet. Sånn, så du tar bare forholdsmessig, ja, dere skjønner den her utregningen der. Altså, du har kjøpesummen på 600 skal fordeles, og da er det telefon. Tar du bare 600 gange telefonen utgjør jo 600 av 1000. Og det blir da lik 480, og så har du da på abonnementsbiten, det er jo da 600 gange 400 av de 1000, 40%. Og det blir da 320, som til sammen er 600 på de to. På kostnadssiden vil man innregne 100 på salgstidspunktet på selve telefonen. Og er det noe feil her? 200? 800 skal være på 400. Åja, sånn er det. 800... Nei. Du skrev 600 ganger 0,6 i 400. Det er ikke det. Ja, men... Ja, det var full verdien av de to, vet ikke jeg. Det er jo... 400. Ja, men det er salgsprisen. Det skal stå 800 her. Okay. Ja, salgsprisen er 800, sant? Og så 60% der. Selv sagt, 800 her, og da blir det 320 der, og da blir det 800 i sum. Ja, sånn er det, selv sagt. Ja. Fullprisen var 800. Sånn blir det. På kostnadssiden her så vil innregne 100, slik at du tjener på telefonen 380, mens på de andre agent, så innregner du da 320, var det over to år det? Var ikke? For to år inkludert, ja. Og det vil jo da si 160 de to årene. Men der må du da trekke fra agentprovisjon og løpende kostnader innregnes over abonnementets levetid. Altså abonnementsprovisjon fordeles da som til sammen er 10, 20 fordeles med 10, 10 og 10 i kostnader agent, og så var i tillegg da løpende utgifter på abonnementet. Det kan være for eksempel faktureringsgebyr eller noe sånt, eller et eller annet, som da er også 10 000 hvert de to årene. Så du fordeler inntekt og kostnader sammenstillet på de to produktene. Dette er jo ganske logisk da, men det står nærmere om i punkt 13, 14 og 20 i standardene. Så ser vi, jeg sa jo at den norske parallellen her, det er regnskapsføring av inntekt. Og den, altså her står det, selv om den er strukturert ganske annerledes enn IAS 18, er det ikke betydelige regnskapsfaglige forskjeller. Er det ikke betydelige, derfor jeg sa ubetydelige, er det ikke betydelige regnskapsmessige faglige forskjeller i standardene. Den norske standardstatus som veiledning indikerer likevel at det foreligger større fleksibilitet i regnskapsavleggelsen etter norske regler. Altså det er bare en, den er bare en veiledning, den er ikke standardstatus, så den er ikke så sterk som en standard. Opptjeningsprinsippet i paragraf 4.1 nummer 2 bygger dessuten på et resultatorientert rammeverk, og dette kan, som nevnt, gi andre løsninger enn IAS 18, i og med at vi bygger på det. Regnskapsføring av utbytte er en slik forskjell, og inntektsføring av tjenester skal etter den norske veiledningen skje når rett til vederlag oppstår. I unntakstilfeller kan dette muligens innebære en senere inntektsføring enn det som kreves etter anvendelse av IAS. Da. Altså dette, vi er litt mer konservative i norske, at vi, liksom, det rett til vederlag oppstår, mens IAS av og til kan gi en løsning på, eller inntektsføring på et tidlig tidspunkt. Ja, når det gjelder den regnskapsføring av inntekt, så har jo vi sett på den tidligere, gått gjennom den tidligere.
Anvendelse av prinsippet, det har vi jo knyttet til løpende avregning. Og her kommer den egenkapitalmetoden inn, som vi skal se på. Det er jo også en form for inntektsføring, sant? At du tar andelen av resultatet i det selskapet jeg, og tar hele andelen inn, i stedet for bare å ta utbytte. Så plusser på hele andelen av resultatet. Ja, den har vi også vært innom før, den standarden der. Som sagt, men vi kan se. Ja. Altså, oppsummert så er det ikke så innmari store forskjeller mellom IAS 18 og veiledning, NRS veiledning når det gjelder punkt her. Noen av avtalene her, det er eksempler vi også sett på tidligere. Jeg tror det er det samme eksempel som vi hadde knyttet til den standarden, så jeg tror ikke jeg går gjennom det på nytt igjen. Det gjelder periodisering av konsulentavtale med en fastpris og en ramme og sånn da. Hvordan dette gjøres, det er samme eksempel som vi hadde i den standarden vår da. Altså hvis du har en total ramme på ett år konsulentavtale, fastpris 200, krav på vederlag oppstår i avtalen begynner å løpe. Her snakker om 1. september da. Og pålitelig estimat viser at kunden forventes å benytte konsulenten 80 timer i løpet av perioden, og så ved årsskiftet har vi kun brukt 30 av de 80 da. Og da inntektsfører vi beste estimat 30 av de 80. Så tar vi til inntekt 75, og så tar vi da og inntektsfører resten senere. Så da bruker vi våre beste estimat på hvor mye vi skal inntektsføre i år. Sammensatt salg, også vært innom, spesielt knyttet til serviceavtalen som vi nevnte. Her har vi jo eksempel på installasjonsprosjekt og abonnement, altså på en måte må splitte dem da, som er bindende her i 5 år, så inntektsfører vi det over 5 år da. Og hvis installasjonsprosjektet er ikke en selvstendig leveranse, så inntektsfører vi dem både installasjon og abonnement over samme periode. Men det er litt avhengig om her, hvis det er en selvstendig leveranse, eller hvis det henger sammen ihop her, så bestemmer det tidspunktet også for abonnementet og inntektsføring av det. Salgsavtale med flere elementer, ja. Metoder for tilordning, det kan være markedsverdi, skjønn, kost og residualverdi. I et tilfelle vi så på, som vi nevnte, der brukte vi da kostpris for å fordele disse her på ulike områder. Her har vi et eksempel, ja. Det er egentlig ganske likt det vi tok her. Vi selger en maskin med garanti. Garantiverdien er 200, maskinverdien er 800. Og når vi da skal tilordne, samme 600, litt andre verdier her da, men salgsverdien på 600, fordeler vi dem 600 etter markedsverdien på dem. Altså proporsjonalt da. Her er jo markedsverdien fordelt med 6 åttendeler, eller 3 fjerdeler og 1 fjerdedel, og da fordeler vi også salgsprisen som vi har etter rabatt på grunn av pakkeløsning, så fordeler vi tilsvarende 150. 450 vil si at de 200 i rabatt i forhold til markedsverdi fordeles jo også proporsjonalt da. Ganske sånn logisk det. Ja, og her har vi akkurat samme som vi nevnte tidligere knyttet til programvare og brukerstøtte. I det eksempelet som vi har gjennomgått tidligere, der brukte vi kostnad som fordelingsnøkkel. Her kan det jo være at man har erfaringstall, altså si at hva er liksom fordelingen i bransjen, og bruke det som fordelingsnøkkel. Avhengig av hva man har informasjon. Men man må liksom ta stilling til at det er et salg med flere element, og så fordele deretter. Ja. Her er eksempel på kost, ja. I det tilfellet vi hadde var 50-50, men her tenker vi at det er fordelt med 2000-6000. Og da bruker man 2 og 6,
åttendeler som nøkkel her for å fordele salget, basert på kost. Det avhenger av hva slags estimat man har. Ja, når det gjelder residualverdi, så bare sier man at verdien på en ene er for eksempel 9000, og da må verdien på en andre være residualen eller saldoen da. Hvis vi selger pakke for 10000, så vet vi at at brukerstøtta har en markedspris på en sånn sak på 9000, vel da er det vi får for selve programvaren differansen, residualen som kalles det. Ja, det var den inntektsføringsstandarden. Jeg vet ikke om det er så mye mer å si om, men dere bør jo kjenne til han da, men det er jo mye mye logisk inn egentlig. Tjenestytinga. Ja, jeg har gått gjennom en del eksempel på det, men vi har også vært borte i det her tidligere. Men som sagt, her kommer det da fram at dette med utbytte er jo ugjenkallelig forskjellig da. Ja. Punkt 8. 18.8, ja. Så det vi sa er at EFS ikke det er som har skatt avgifter og alt der, ja. Jo, men altså driftsinntekt omfatter bare bruttotilgang, ja. Du tenker på jo, altså skatten gir seg selv, altså jeg tenker på skattekostnaden. Ja, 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 og så gjør du en beregning på årslutt. Nei, men det, jo da, akkurat samme, ja da, ja, mm. Ja, ja. Fordi at driftsinntektene her, det er på, altså den her gjelder kun driftsinntektsposten. Skatt er jo en sak for seg, for å si det sånn, som da følger av resultatet, av alle driftsinntektene. Nei, det er så skatt er med. Ja, nei, det er begrepet, altså det er ikke med i begrepet, men det er med i regnskapet, men i en annen post. Ja. Nei, altså, nei, du kan si at altså det her vil jo si akkurat som vi gjør det her, at driftsinntekter i Norge sånn, er jo x-moms. Sånn, selv du en vare for 125.000 inkludert moms, derav 25.000 moms, så er fortsatt driftsinntekter de 100.000, sant? Så derfor står det for eksempel omsetningsavgift. Og altså du kan si og skatt da, sånn, det inngår ikke i driftsinntekten, men det beregnes jo skatt av resultatet ditt lenger nede, altså bottom line. Nei, så ikke tenk på dette der. Tror de. Nei, altså jeg tror viktigst er å vite at vi har nest, altså vi har jo sett, dere ser jo også at når det gjelder fordeling så er jo eksempler innmari logiske. Det er sunt vett, og du kan si at egentlig så er jo denne standarden ganske lik inntektsføringsstandarden veiledninga, så egentlig så kanskje litt, er det en standard av disse tre her som kanskje vi ikke tenkte å ha med, så var det kanskje denne, men den er jo med da, men den, altså den er lik IFRS eller NRS veiledningsstandarden. Ok. Ja, da har vi tatt hardt og brutalt dem to der. Skal vi gå på neste, nummer tre da. Eiendom og anlegg, skal vi se. Ja, her snakker vi, altså når det gjelder, dette her er egne eiendom, altså på en måte eget produksjonsutstyr, som du bruker selv i produksjonen. I motsetning investeringseiendom, som er på en måte du, der du på en måte setter opp en eiendom og investerer for å selge den. Eventuelt for å leie ut da. Men her er det snakk om egen eiendom, anlegg og utstyr til egen produksjon.
Og her kan vi enten bruke kost eller verdijustert kost, som også gjerne kalles verdiregulering, og det er det samme som at her kan, har vi her tillates da oppskriving. Vi skal se på først på oversikt over norske praksis i forhold til IAS 16, og vi skal se på dette med dekomponering. Det har vi allerede hatt, husker dere det? Med den flydelen, og vi har vel hatt et par oppgaver med det. Og så har vi dette med restverdi, hvordan skal vi håndtere det, og fjerningskostnader. Har dere hørt om det? Fjerningskostnader, hva det går ut på? Det er jo noen av disse oljefeltene ute i Nordsjøen nå som begynner å bli ferdig. Kan de da bare la disse plattformene stå igjen? Nei, man må fjerne dem, og så må man plugge hålene. Og dette koster penger. Mye penger. Og det som... Når man startet oljefeltet her for 40 år siden, så var ingen som tenkte på de kostnadene her. De ble så langt frem i tid. Men så gikk det 40 år, og så da dukket den ubehageligheten her opp, at vi faktisk må begynne å tenke på at dette kommer til å koste penger. Og når det her nærmer seg, så begynte de å tenke på det her, og da måtte de plutselig begynne å avsette kostnader som egentlig har vært avsatt de 40 første årene, sant? Eller 30 første årene. La oss si du begynte å tenke på etter 30 år da. Om 10 år nå, så må vi plugge det her. Men da var det litt sent, så da var det jo egentlig avsatt for lite da, til disse kostnadene, de 40, ja, 30 første årene. Og da er spørsmålet, hvordan skal du håndtere det? Er det en særlig post? Ja, det er det i hvert fall. Ja. Sånn, men ja, vi skal komme litt tilbake til den biten her da. Og så er spørsmålet om restverdi. Altså, et fly har en levetid på, jeg vet ikke, praktisk talt, kanskje 40 år da. 25 år. Men la oss si, tenk deg nå at du har tenkt å ha det i 25 år, og så har du en restverdi her. Skal jeg da avskrive ned til restverdien, eller skal jeg avskrive helt ned? Ja, hvis det er sånn at du har en policy om rest, om salg til en viss periode, så skal du da ta i henhold, altså ned til restverdien. Norwegian for eksempel, de avskriver i forhold til restverdi på flyene sine. Vi kan eventuelt prøve i pausa og bare se på den noten. Men de Norwegian, de bregner en restverdi, så de avskriver ikke fullt ut, men ned til en restverdi. Jeg vet ikke om det er Aeroflot de selger til, hvilket selskap det er, men... Fly har jo i prinsipp ganske lang levetid. I hvert fall flykroppen, for å si det sånn. Yes, vi skal se på forskjellige her. IAS, forskjellige mot norsk regnskapspraksis i regnskapsføringen av varige driftsmiddel. Skal vi se. Den her står da... Nei, nå tok jeg feil. Den står jo helt fremst i det heftet, nummer 16. Bare for å ta virkeområdet først. Denne IFRS skal anvendes på regnskapsføring av eiendom, anlegg og utstyr, med mindre en annen IFRS krever eller tillater et annen regnskapsmessig behandling, og det gjelder jo da den med eiendom. Denne IFRS får ikke anvendelse på eiendom, anlegg og utstyr, klassifisert som holdt for salg i samsvar med IFRS 5, anleggsmiddel holdt for salg og avviklet virksomhet. Altså hvis du på en måte har tatt ut noe anleggsmiddel, som skal selges i løpet av kort tid, så skal de altså være en egen post og behandles etter IFRS eller IAS 5. Da skal man bruke nummer 5, da en egen standard som omhandler på en måte anleggsmiddel som er tatt ut for salg. Det gjelder heller ikke biologiske eiendeler, for eksempel fiske, oppdrettsanlegg og landbruk og sånn. Innregning og måling av lete- og overleveringseiendeler, mineralressurser og sånn. Ja, og mineralressurser som olje og så videre. Det gjelder den ikke. 20 sier den på, og her er da definisjonen av IA 16. I punkt 6 er definisjonen av balansført verdi. Er det beløp som en eiendel er innregnet med etter fradrag for eventuelt akkumulert avskrivning, eventuelt akkumulert tap ved verdifall. Og så står det anskaffelseskostnad, og så står det avskrivbart beløp. Og avskrivning og foretaksspesifikk verdi, det er nåverdien av kontantstrømmen som et foretak forventer skal oppstå i forbindelse med fortsatt bruk av eiendelen for dem. I motsetning til virkelig verdi, som er på en måte verdien i et... Irriterende at dette kommer opp hele tiden.
virkelig verdi som er markedsverdi da. Altså klart, der har du dette med bruksverdi og markedsverdi å gjøre. At foretaksspesifikk verdi, det er bruksverdien som den har på en måte i fortsatt bruk i selskapet. Virkelig verdi er da markedsverdien, etter en armlengdes avstands verdivurdering. Og så her nå står da eiendom, anlegg og utstyr er materielle enheter som holdes av foretaket til bruk i produksjon eller til levering av varer og tjenester for utleie til andre eller til administrativ formål og som er forventet å være i bruk i mer enn en regnskapsperiode. Altså det er på en måte dette snakker om egne eiendom og anlegg for produksjon eller levering av varer. Og så står det gjenvinnbart beløp. Husk, har du vært borte i det begrepet før? Teste det vi har hatt for en stund siden. Ja, vi har en egen nedskrivingsstandard, sant? Nedskriving av anleggsmiddelen, det vil si det er en foreløpig standard. Og der husker vi at vi sa at gjenvinnbart beløp var det høyeste av bruksverdi og virkelig verdi. Og her har dere da samme. Gjenvinnbart beløp er høyeste verdi av eiendels virkelig verdi fratrukket salgsutgifter og dens bruksverdi. Ja, så har vi dette med innregning som vi kommer tilbake til. Vi skal få ut en innregning ved avgang av anleggsmidler. Ja, vi skal se litt nærmere på andre punkter også, men her har vi i hvert fall vært innom definisjonene. Ja, det blir jo mye oppramsing her, men vi må nok bare komme gjennom det, i hvert fall slik at dere er litt orientert om det her. Forskjellen mot norsk praksis for regnskapsføring av varige driftsmidler. Vi har jo ingen norsk regnskapsstandard for varige driftsmidler, som jeg nevnte før i dag. Men vi har en, altså når det gjelder nedskriving av anleggsmiddel, så har vi en ingen foreløpig standard. Etter norske regler skjer vurderingen etter grunnleggende regnskapsprinsipp. Det foreligger en norsk regnskapsplan, her står det, for nedskrivinga. Men dette er en standard om nedskriving, ikke noen standard om varige driftsmiddel. Og så har vi også en egen standard, IFRS eller IAS, da, som gjelder verdifall på eiendeler, men den er ikke pensum. Forskjellen mot norsk praksis. IAS definerer eiendom anlegg og utstyr som materielle enheter som holdes av foretaket i bruk i produksjon eller levering av varer, og som forventer å være i bruk i en regnskapsperiode. Anskaffelseskostbegrepet har man lagt samme innhold i Norwegian GAAP, men man regner ikke inn fjerningsforpliktelser som en del av anskaffelseskosten etter Norwegian GAAP. Jeg skal komme tilbake til. Eiendom må tilfredsstilles før balanseføringen, og to metoder for etterfølgende måling, anskaffelseskost eller verdireguleringsmodell. Det er det vi skal se på nå da. Ja. Jeg tror ikke vi skal ta så mye tid på de sammenligningene her. Ja, altså, jeg bare, men litt kort likevel, varige driftsmidler, norsk praksis kan gi forskjell mot IFRS, ja. Historisk kost og avskrivning over brukstid. Brukstid har vanligvis vært definert for kort. Mange varige driftsmidler står balanseført til null, men er strengt tatt i bruk og bidrar til positive resultat. Strengt tatt feil behandling etter norske regler, samme sin prinsippet. Det er en svakhet i Norge, og ofte en svakhet også. Tomt er ikke alltid utskilt for, som en egenverdi fra lagret, fra bygningen for øvrig. Og restverdi er normalt ikke hensyntatt i avskrivningsgrunnlaget i norsk praksis. Men så sa jeg, men Norwegian bruker jo restverdi, sa jeg nettopp. Hvorfor gjør de det? Fordi de følger IFRS. De er børsnotert, sant? Og må følge IFRS. Så de bruker restverdi. Men vanlig norsk praksis er ikke å operere med restverdi. Sant? Og det gjør jo da at du får en kortere avskrivningsperiode, og dermed vil ligge høyere enn hvis du skal ta helt ut av. IFRS, fjerningsutgifter, ikke balanseført som en del av kostprisen på driftsutgiftene. Vi skal se på en eksempel på det her om en liten stund. Det gjør jo... Men Statoil eller sånn gjør det jo, for de følger jo IFRS. Sant? De følger jo IFRS. Skille, ja, så har du dette med skille mellom vedlikehold og påkostning, skal jeg se et eksempel på. Hva sier skatteloven, dere som er eksperter på skatt? Hva sier skatteloven når det gjelder skille mellom, om noe er definert som vedlikehold eller påkostning? Hvis du driver vedlikehold i huset ditt, eller bygge, utleiebygge, eller hva det måtte være. Hva er hovedregelen på skattekostnadsføring, kontra balanseføring? Samme standard, ikke?
Hvis du vedlikeholder til samme standard, så er det vedlikehold. Og hvis du hever standarden, så er det påkostning. Som da skal tillegges og avskrives av saldo, eller hva det måtte være. Enig? Ja. Og du kan si at ofte så er på en måte behandlingen i norske regnskap innmari skattedrevet. Og det skattedrevet vil jo vanligvis være at du vil kostnadsføre mest mulig for å få ned skatten. Men det er jo ikke sikkert det er riktig rent regnskapsmessig. Det kan jo hende at en del av dette her, hvis det øker verdien på bygget, så burde det kanskje vært balanseført og avskrevet. Ja, aktivert utskiftning eller deler av det uten å kostnadsføre den utskiftede... dette skal vi se et eksempel på. At ofte når man da skifter ut komponenten, så bør jo den komponenten som er erstattet føres bort. Sånn, man må ikke glemme å føre bort den da. Det skal vi komme tilbake til. Få norske selskap som har benyttet Norwegian Gap har indelt varer i driftsmiddel i komponenter med ulik levetid fra starten. Er det tillatt etter IFRS da? Eller etter norsk grensestandard og dekomponere? For eksempel et bygg som jeg sa, ja, det er tillatt, og da hadde du den ene siden, sant? Husker den? Den ene siden som sa, som heter, den står på side for spesielt indiserte, eller dere bør kjenne den fra før, derfor går ikke å slå den opp nå, men den står altså på løsninget, ja, der er den på side 1485, anvendelse av IFRS-løsninger innenfor god regnskapsskikk. Altså der står det, rammes opp en del områder der IFRS-løsninger er godkjent også i henhold til norsk regnskapsskikk, og et av dem er jo dekomponering, og det står jo til med at dekomponering kan av og til sågar gi et bedre bilde, et riktigere bilde enn ikke dekomponering. Side 1485, ei side, nei, det er ikke ei, det er litt mer enn ei side, men det er en ganske liten standard. Ja, da har jeg blingsa feil, da skal vi 1501 da. 1501 var jeg som... Ja, det begynte både syn og hørsel, så det... Jeg får skylde på det da, når jeg kan. Det var jeg som så litt skjevt der. 1501 er... Den er på tre sider, og der står jo nettopp dette med punkt 2.1, 2.3, dekomponering. Og det så går av og til riktigere. Som jeg sagt, okay, så har vi jo et levende eksempel på det her på bygget, sant? Hvor dere ser at vi nå skifter luftekanaler, ventilasjonsanlegg, i hvert fall i A-bygget, etter 20 år, mens det bygget står jo som bare det. En del skal dekomponeres for avskrivning for avskrivningsmål. Det står i 43. Den standard, det punktet i standarden bør dere egentlig kjenne til. Noterer dere. Det er et par viktige punkter her. Avskrivning. Der står det. Det står jo ikke... Hver enkelt del av en enhet av eiendom, anlegg og utstyr med en anskaffelseskost som er betydelig i forhold til enhetens samlede avskrivning skal avskrives separat. Komponentene som utgjør en betydelig... Ja, der står det. Ved lik brukstid kan disse grupperes sammen. Så står det periodisk vedlikehold, skilles ut for avskrivningsformål, egen komponent, ingen avsetning til periodisk vedlikehold, som etter Norwegian Gap, balanseføres som en del av driftsmiddelet når den gjennomføres og avskrives fram til neste vedlikehold. Jeg tror vi har et eksempel på dette om litt. Ja, her kommer det. Hva utgjør en betydelig del av bygget? Jo, for eksempel tomt. At man skiller ut tomta for seg fra bygget. Tomt avskrives jo ikke. Grunnarbeid, grunnmur, vegger, tak, ventilasjonsanlegg, eksempel, sant? Elektrisk utstyr, heiser. Mye av dette varer jo kortere tid enn bygget. Heiser er jo sånn at det må byttes ut av og til. Skal vi se. Her, ja. Ja. Ja, jeg tror her. Ja, jeg har tatt litt, utvidet litt. Her, vi skal se på en tidlig eksamensgave, høsten 2011.
Det var et selskap som da, en mellomstor selskap som blant annet eier en forretningseiendom. Eiendommen ble anskaffet for begynnelsen av 2002 for 10 millioner. Av dette beløpet ble 15, 1,5 million henført til tomta og resten til bygget. Bryggeverdier har en levetid på 50 år. Ingen, skal det stå, ingen restverdi, skal det stå. Og selskapet benytter lineære avskrivninger. Selskapet har avskrevet bygget ordinært fra frem til, hva var det som, jeg tror det er rett opp her, men frem til 31.12. og fra første 2067 ønsker selskapet å gjennomføre en dekommentering av bygget for å oppnå bedre periodisering. Drøft om dette er påbudt eller tillatt i henhold til god regnskapsskikk. Etter god regnskapsskikk så er det ikke påbudt, men tillatt. Og da henviser seg blant annet til den, nå, den som vi akkurat slo på side 1501 og punkt 2.3. Svaret er at dekommentering er både tillatt og anbefalt, men ikke obligatorisk i dette tilfellet. Kan alt mer henvise til det, ja, det her vi nevnte. Selskapet får være ikke inn under reglene for småforetak. Prinsippene er allikevel 8 også retningsgivende og inneholder blant annet følgende når det gjelder avskrivning. Altså, ja, det står også at du kan gjøre det samme for småforetak. Så dekomponering er jo prinsippet egentlig å anbefale. Ja, da skal vi se på dette etter pause. Da tar vi pause her.